er jo en av mine favorittøvelser som arkitekt, å finne en god plass ute I naturen, se for seg hva som kan fungere her, hvor utsikten, hva siktlinjene, hvor vind, hvor sol. Så tegne ut en idé for hva slags type arkitektur som passer her. Her det nordligste punktet på Vardøya. Nordover det bare Nordpolen neste. Fin dag for å svømme litt. That's pretty chilly.